møteleiere, landsmøte. Takk, Dagrun. Det var en veldig god idé å flytte Utdanningsdirektoratet til Sogn og Fjordane, for der er det så gode resultat at de forsker på det. Jeg skal snakke om å trekke stigen opp etter seg. Dere vet stier, sånn en klatrer på. I dagens verdensbilde og i generasjonsperspektiv. Bildet er lett å se når vi har båtflyktningene på netthinna. Store kriser, folk rømmer heimene sine, og hva sier vi i Norge? Vi har ikke råd. Vi kan ikke ta imot. Det koster 1 milliard å bosette 1000 stykker. Og så løyver regjeringen 250 millioner mer. Vi snakkes når dere blar opp 10 milliarder mer. Det er det vi snakker om. Det samme kan en også si om det å lage avtaler på bakrommet. Uten å la ålmenta få innsyn og forhandle fram handelsavtaler som skal sikre oss rikingene og kanskje bygge større murer mot fattige land og andre verdensdeler. Vi vet lite om TISA og TTIP, men erfaring sier at slike avtaler er ikke godt nytt for fattige. Miljø og klima er en evig diskusjon, både om vern og om bruk. Vi vet at mer bruk av olje og gass ødelegger klimaet. Å flytte iskanten for å bore mer høres ikke ut som en god klimaidé. Samtidig er det et sjansespill for fisken som vi skal leve av. Heller ikke høres det ut som en god idé å fylle fjordene med avfall fra gruvedrift. Nedbygging av landbruksjord er i samme kategori. Vi skal leve av mat i framtiden òg. Og de vet at distriktspolitikk er et hjertebarn for meg. Hvor bruker vi pengene? Hvor satser vi? Det er der vi satser, det blir vekst. Da må vi ha en motpolitikk. Og vårt politiske, altså svaret, jeg mener, flyktninger, miljø, distrikt, det er så viktig for KrF at vi må tenke nøye etter om vi støtter rett regjering. Svaret mitt er at vi kanskje temmer en blå slagside, men retningen er feil, selv om tempoet blir moderert. Takk.